Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal. Så, i denne episoden, som er episode 5 av Rags to Riches, så er vi her med henne Amanda og han Daniel Jensen. Og jeg tenker at vi skal kjøpe litt flere planter til dem, for det har vi råd til. Så det vi gjør først, er at vi går inn i byggemodus. Og ja, forresten, hvis du er ny her på kanalen min, så sett deg så utrolig stor pris på om du vil abonnere på kanalen min. Husk å gi videoen en tommel opp hvis dere liker denne videoen og vil se mer av dette her på min kanal. Så håper dere vil like denne videoen. Ja. Og vi skal inn i hage, tenkte jeg, for at dette er hagetingene. Og jeg tenker at vi kan da kjøpe startblomster, og så kan vi kjøpe startfrukt. Og starturter. Og startgrønnsaker. Skal gjerne ha de der låst opp. Ok. Testing sheets on. BBB move object. Oi. Objects on. BBB show hidden objects on. Hvorfor glemmer jeg igjen? Sånn! Aha! Ok, går vi bare inn her en tur, og så går vi tilbake dit. Åja! De der låses opp på... Hvor kjedelig? Åja! Da lurer jeg på hvem av dem skal få hageferdigheter. Vi kan gjøre som at du har Amanda på hageferdigheter, så... Ja. Starter vi bare, og hun kan åpne. Åpner de sånne her pakkene, så får vi se. Amanda, kan du luke rundt det epletreet der? Skal vi se. Sommer og vår. Ja, men da kan vi ordne til sånn her. Det var bare 4, ja, men ikke altså. Har vi flere som er sånn? Det var vinter, sommer. Høst og vinter, sommer og høst. Og så. Så, liksom at hun kan, i og med at de har et lite hus, hvor lite er det sånn her egentlig? For at det er jo veldig natt. Kanskje det er 32 bits? Jeg vet faktisk ikke. Det nivået er en mikrojern. Og... Vet du hva? Ja, det er 32. Ok. Og da kan vi ha det som bra arbeidsværelse. Bra jord. Og så kan vi ha litt romantiske aura, men naturlig lys. Sånn. Hva sommer var den der også? Og den er høst og vinter, høst, vinter, og sommer. Ja, men da har vi banantrær nå. Ja. Og så spoler vi bare. Gå litt fortere, tenker jeg.
Oi, men de har et lite hus nå, så kan jo han kanskje finne seg en jobb. For det er jo lov nå, i og med at han har I og med at de har et sett lite mikrohjem. Åh, der kommer hun til nivå 2 i hagearbeid. Kjempebra. Ja. Hvis jeg... Hun er veldig ukomfortabel, men hun skal bare få lov til å sove seg ferdig, og så kan hun gå og sove, tenker jeg. Og det jo, hun skal få lov til å vende alt også når hun er ferdig med høst. Ikke høste, men så. Ja. Nå glemte jo jeg å sjekke, og de har tak over der. Jo, men da så. Men jeg tror egentlig at jeg har litt lyst til å skifte taket på huset til dem. Og så må vi ordne det, sånn at de får litt. Ordne litt, sånn at de får litt gulv her. Og der var jo nivå 3 i hagearbeid, det var kjempebra. Så var på 2 også. Ja, men nå skal jeg bare få lov til å vanne ferdig først. Og så når du er ferdig med det, så kan du bruke den. Og jeg vil kanskje føre ukomfortabelt til å fortsette. Nei, det var jo ikke. Ja, men nå skal jeg få lov til å gå på noe først. Bare å fortsette vannet i hagen. Ja. Her, hvor? Hva som har skjedd med ovnen? What the? Tok jeg å fjerne den i forrige episode? Det må jeg undersøke. Det var merkelig, men jeg tenker at de skal få litt mer penger for at vi kjøper dem ovnen, tydeligvis. Jeg skjønner ikke hva som har skjedd med ovnen som vi hadde. Skjønner fortsatt ikke hva som skjer. Jeg er redd for at hun skal svime av i måte at hun er veldig sliten og trøtt. Ja, vi får håpe at hun klarer å... Skal vi se. Vi gjør sånn her, og så... Nei, det der blir feil. Vi skulle ikke gjøre landskapsmaleri, men abstrakt maleri. Stort. Vi gjør sånn. Fortsett med stort. Skal vi se. Spillinnstillinger. Nå skal jeg bare sjekke.
Ok, så det er faktisk forskjellige fuck up. Og da gikk han opp i nivå 8 i måleferdigheter. Juhu! Jeg tror vi kanskje skal endre utseendet hans, kanskje. Altså, i ansiktet. Få gi han litt mindre skjegg. Men kjære vene, Amanda, kan ikke du sove ordentlig? Sov nå, istedenfor å bare ta deg en lur. Og så lurer jeg litt på, skal han finne seg en jobb, eller skal han bare være arbeidsledig, tror jeg. Men før at han bestemmer seg, så går vi inn på der i alle fall. Page up. Synes det så litt rart ut med det taket som vi hadde, så jeg tenker egentlig at vi har jo egentlig råd til å ordne det litt annerledes. Okay. Sånn. Og da tenker jeg at vi gjør sånn her. Og så går vi opp. Bare bygge dem et lite mikrohjem, tenkte jeg. Og så ordner vi... Jeg tror jeg vil ha sånne her. Går det an til å få... Ja, vi tar den bakover igjen. Ja! Når vi gjør sånn her, skal vi se. Tar vi... Ja, og da går vi inn her, og så ordner vi... Jeg tror vi tar den der, bare i... Den brune fargen der. Grid off. Sånn. Og så tar vi flisa på badet. Tenk at vi kan ha de der flisene der. Og så går vi inn her. Så tar vi de der. Jeg liker sånne her som er fra spadeøy. Eller enda på spa, som det heter på norsk. Til å bruke som flis inne på badet. Så kan vi bruke... Ok, ikke verst.
skal vi se. Og da går vi inn. Vi må ha vinduer. Rom. Og jeg tenker at vi kan bruke de der vinduene da. Hæ? Er den? Nei. Jo, det er den faktisk. Hvordan er det mulig? Ja, det er på grunn av at døra er sånn som den står. Så hvis den hadde stått, kanskje vi må ha en sånn dør som er... Da får vi ta... Ikke den der, for den er ikke så glad i. Men jeg liker veldig godt... Hvor er den dør som kommer? Hæ? Hvor er den som kommer gaming-gjengen? Wait, what? Og der er den. I didn't see. I was blind. Whoops. Så, nå blir det bedre. Og da bør kanskje ikke den stå rett foran vinduet. Den kan heller stå der. Så må vi ha en vegg. Jeg tror vi tar rent uttrykk, kanskje. Vi tar den der. Sånn, og da tenker jeg at den der trenger vi ikke, for at jeg skal se om vi kan heller bruke en annen enn også. Går vi inn, ikke der, nå gikk jeg inn på feil, jeg skal inn der. Så går vi inn på et toalett, og vi tar den der. Og så tenker jeg at vi tar, det kan ha en dusj. Og jeg tenker at jeg kan ha den på den der. Ok. Og da tenker jeg at... Nei, kjøkken. Ok, den kan få ha den der. Og så vil jeg ha et sånt... Eller skal vi ha... Oi, den var kanskje litt dyr. Ja, men da får du holde med den der. Går vi inn her. Ja. Og så går vi inn her. Kan få en litt bedre seng. En litt bedre. Og jeg tenker da at den kan få ha... Den blir kanskje litt for dyr igjen. Vi tar den her. Ok. Sånn. Så må jeg bare huske på at vi må også ha... En sånn, nei, nå gikk jeg inn på vel, inn her. Og jeg tenker da at... Brokat, den kan egentlig bare stå der. Og så må vi ha... Skal vi ta den, eller? Ok, vi tar den. Og så kan de heller ha den svarte. Whoopsie. Og så må vi ha lys. Tenker jeg.
vi tar den der, i og med at vi bare skal ha. Sånn. Ja, da har vi ordnet det. Det er et enda mindre mikro igjen. Så da. Et litt bedre mikro igjen, spør du meg. Enn det som var. Så. Men nå må de tjene opp igjen. Det de har brukt. Så hvis du bare kan fortsette med stort abstrakt maleri, så vil jeg bli kjempeglad for det. Men jeg lurer ikke om vi skal ta bort det der. Det er sånn her, for at så kan vi heller ha kjøleskapet der, ved siden av ovnen. Og så går vi inn på der. Men de må kanskje ha en søppeldunk. Ja, ja. Vi får fikse denne patentelsen litt mer enn per gang. Lise. Og de har faktisk en søppeldunk her nede, ved siden av postkassa, ikke søppeldunk. Ja, ja. Selv først. Selv unna først. Vi move objects. Og så tenker jeg at han kan fortsette å skrive. På boka, og så gi den ut. Hun kan faktisk få lov til å servere middag, og da kan hun få lov til å lage den der. Ja. Vinter og høst. Høst og vinter. Men det er sommer. Det er ikke høst enda, så må vente med å ja. Jeg synes det blir veldig koselig, men det blir jo enda mer koselig når jeg kan få ting på veggen også. Også hvordan traits har hun igjen? Hun er bokorm, nerd, kreativ og en grubler. Da må vi ha bøker.
Vi må det, ja. Bare sånn at hun kan... For hun er tydeligvis en bokorm. Det hadde jeg glemt. Ja, men da kjøper vi den her, så kommer vi til Tiny Living. Kan vi passe opp på kjøleskapet til som kommer med... Studentliv. Jeg er egentlig ikke så glad i å bruke, hva det heter, mikrobølgeovn og sånt i det som jeg bygger og lager. For at jeg synes det bare tar plass. Ja, nå har hun fått seg spist og er sosial med broren sin. Og så var det å endre han, ja. Har han fordervet mat i inventoren sin? Jeg skulle gjerne hatt den her, vet du hva, vi trenger egentlig ikke den dyreste ovnen. Så den kan vi faktisk gjøre sånn, og så kjøper vi den som er litt billig. Ikke den? Vi tar den her, og den er faktisk funksjonell. Det var ikke jeg klar over at den var funksjonell utenfor systemet. Ja, da har vi råd til å kjøpe den nå her. Ups! Det var ikke helt på meningen, men da tar vi bort den der. Og så selger vi den. Ja, gå nå så du. Så får han jobba seg ferdig med boka. Og så kan vi jo sette den her inn i kjøleskapet, så må den ikke bli ødelagt. Gjør vi sånn? Jeg liker den her, for at den, når vi kaster noe så blir det salgt i stedet for bare kastet. Så må den gjemme litt tenkt det også. For øyeblikket så har vi bare 286 simoloner, så jeg må prøve å tjene det tilbake på det som vi har brukt, bygd og ordnet. Og... Men jeg vil ikke gå bort ifra den der, for at de trenger den. Desperately. Så... Jeg tror vi gjør sånn her. Ups. Autolys. Alle lys. Så gjør vi sånn her. Tilordne seng. Amanda. Og så kan vi tilordne seng. Daniel. Samme dem. Og så når jeg... De får litt mer penger, skal vi kjøpe en kommode, tenkte jeg, som vi kan ha imellom her. For jeg vil ikke ha noe på, for det tar bare plass, og det er bare i veien, og ja. Og der var det høst. Faktisk. Men... ja.
Vi gjør sånn. Blir det thumbnail, eller bilde på? Ja. Kom til skriveferdighet 4, og så kan vi gjøre sånn her. Gi ut selv. Jeg tror fordi jeg skrev av hva det heter. Berømmelse. Og da kan du få lov til å spise litt. Ja, da har han gitt ut en bok. Oi. Ja, kanskje vi skal lagre. Kan være inne i det. Så måtte i tilfellet spille skrusje av noe sånt, så har jeg det lagret der som det stopper. Sånn, da spiser han mat, og hun sover. Ja. Og da kan vi jo egentlig plante i sånn her, for det er jo høst nå. Og de der var vinter. Og de var høst og vinter. Han kan jo fortsette på figurmaling. Og skal vi se. Vi lar hun få lov til å stå opp, så kan hun så de der. Hun er faktisk veldig glad, og det er kjempebra. Og så føler hun seg grei. Mikrohjem, av å bo i et mikrohjem. Ja, men det er jo bra. Jeg har enda ikke funnet ut hvor mye penger jeg skal tjene på i denne challengen. Men, ja, det finner vel ut. Forhåpentligvis. Oi, unnskyld. Skal vi se. Fullfører du 3 følelseslater mål? Jeg har litt lyst til å endre ambisjonen hennes. Hun kan heller bli bestere forfatter i og med at han er kreativ. Ja. Så det hun kan få lov til å gjøre, er å få lov til å skrive, fortsatt å skrive, tigret av ikke høneblønn. Hæ? Altså, nei. Selv til samler. Sånn. Skriv, fortsatt å skrive. Tigere tar ikke hønblunder. Åja, ok, da leste jeg rett i sted. Ja, men da avslutter vi der, og så fortsetter vi i neste episode. Og husk å subscribe til kanalen min, gi videoen en stor tommel opp hvis du likte den, så håper jeg at vi ses i min neste video. Ha det!